Det eneste bordet jeg egentlig ikke får lov å sitte ved jo akkurat det her. Det ladies event. Det 76 jenter som har kjempet om det som en, ikke bare en meget betydningsfull titel, men også en titel blant ekstremt mange dyktige pokerspillere. Fordi Monica Vaca, ladies event, har økt ganske betraktelig kvalitet nå kontra hvor vi var for en 10 års tid siden. Ja, ja, absolutt. Det mye tøffere felt I ladies event nå enn det var for, ja. Når vi startet I Dublin I 2013, var det det? Så ja, veldig... Damene har lært seg å spille, og vi har jo hatt noen damer I min event som kom ganske dypt også, så spennende. Det var vel ladies event vinner fra I fjor, Kristin. Så. Men det lettere eller vanskeligere å spille når nivået blir høyere jevnt over? Jeg synes det bedre. Ja. Jeg synes faktisk det. Men det min mening. Så, ja. Altså, jeg må bare poengtere den hatten du har på deg her. Det helt legendarisk. Altså, kan man tyde bløff? Det litt sånn at ørene begynner å flagre hvis det litt bedre kort? Ja, det helt sant, det. Race. Sorry, race. Just for the camera. nei, så det absolutt... Ja, bra hatt. Det godt å se at fokuset det I hvert fall går rett inn mot pokeren I det kommer en høyning og syn bak her, før det kommer også en all-in, og da skal vi la henne slippe. Kan vi heller bevege oss litt over til siden og få med oss denne potten her. Det et kontrabud etter at det først har vært oppspill fra Monica. Et syn bak, det Monica Vaca som nødt til å... syne et totalbud her. Det ser ut som det var cirka 45 000 totalt som budet. Og det hvor hun inne med 12 000 fra starta. Monica velger å kaste den. Og da blir det I stedet en avgjørelse som flyttes et tak bakover. Har ikke lyst, sier hun her, men... føler kanskje at hun nødt, og der blir det et syn. Og Hillen velger å syne med S7. Det konge dame som har dyttet. Det betyr at det S7 som en marginal favoritt akkurat nå. To hjerter også på dem. Vi får floppen. Trenger altså en konge eller dame for å holde seg I livet her. Ingenting på flopp. Det heller ikke noen pådragsmuligheter. I så måte så får vi et turnkort. Må altså ha konge eller dame. Det ingenting annet som kan redde. Et kort igjen. Og det på river at den store magien pleier å skje. Og det gjør det nå også. Det en konge. Og det blir en dobling. Det jubel fra siden. Hvor deilig var dette? Ja, det var helt nydelig. Det tenkte jeg nå. Du får doblingen din. Du nå tilbake på over 100 000. Og hvordan det å ha litt spillestyrke på dette bordet? Kan du spille litt annerledes nå? Ja, jeg kan jo det. Jeg hadde jo ikke noe valg nå. Jeg måtte dytte all in eller ingenting. Så at, det litt vondt når det skjer mot romkameraten min. Fantastisk I Trine, men ja. Hun tok en svær pott fra meg I sted, så nå vi even. Og så kan du også si at det romkameraten din som velger å syne med et svagt hess. Ja. Jeg var veldig, veldig heldig der nå da, men super happy for det altså. Som vi ser, det action også på ladies event, og det to bord igjen for øyeblikket. Også der skal det kåres en Norgesmester I dag.